Et svev over 250 meter, det jo det som drømmen. Men for oss deltagelsen I de aller minste bakkene like viktige. Derfor samlet vi en stor gjeng for å gi de litt ekstra støtte. Vi heier på det lokale og engasjerer oss der du bor. Sammen blir vi veldig gode. Sparebank 1, Modum.